mellom det blir Kjølstad og Northug, men Northug har ikke gitt opp. Northug har på ingen måte gitt opp. Han har fryktelig fart på de siste 50 meterne av oppløpet. Nå må du jobbe. Johan Kjølstad for nå går. Petter Northug ut og utfordrer deg. Kommer han helt fram? Petter Northug! Ja, det gjør han! Fantastisk! Petter Northug skal aldri avskrive Petter Northug i en spurt. Og han stivnet Johan Kjølstad på flata der. Han fikk det akkurat som han ville, Petter Northug. Imponerende av ekspressen fra Mosvik. Ja, det er ikke noe tvil om hvem som er verdens beste spurter på langrennsski. Og Kjølstad så irritert for at den seieren glipper. Og det er ingen på sprintlandslaget som tar den. Det er Petter Northug, og det er nok han meget fornøyd med. Ja, men. Han gjør det jo egentlig på de siste 20 meterne her. Han hadde ikke mye tid på seg, men du så tydelig at konkurrentene var veldig stive på de siste meterne. Northug hadde